Jeg heter altså Kjetil Martinsen. DNVGL, hørte jeg DNBGL? DNVGL heter vi. Kanskje snart DNV igjen, det får vi håpe. Bare tørre å snakke litt. Ja. Jeg skal snakke litt om alle de tingene vi skal jonglere fremover, og dette er ganske dramatiske ting, og jeg synes det er illustrert ganske tydelig med både det Sveining har gjort og snakket om her, og Rederiforbundet, at dette haster, og dette er ganske dramatisk. I 1999 kjøpte jeg en elbil, en fransk en, en veldig fransk elbil. Og den var sånn at hvis du ga litt grann gass, så kom det, begynte det plutselig å blinke sånn oransje lampe med sånn skilpaddesymbol på, og det betydde at bilen gikk i skilpaddemode. Og da var det så vidt det beveget seg fremover, du kunne komme deg hjem. Og det at denne bilen hadde alle disse skavankene og begrensningene som disse tidlige elbilene hadde, det gjorde at jeg endret måten å kjøre på. Skulle jeg akselere opp i 60, og det var et mål, så benyttet jeg meg da først av geografien, og fant en oppoverbakke, og så når den var på toppen, så begynte jeg å akselere og ta det i nedoverbakken, og når jeg først var kommet opp i 60, så klarte jeg det ganske greit etterpå. Men det jeg prøver å illustrere, det er at sånn vil det også være i shipping nå. Vi må tenke ganske annerledes fremover, tror jeg. Og litt av grunnen til det, så jeg går litt off topic først her, det er at vi nå har kost oss med drivstoff som ligger her oppe, og det som viser her, det er den volumetriske energitettheten. Dette er den gravimetriske energitettheten. Og for skip, det er kult å være høyt oppe. Stort sett er det mangel på plass i skip. Du kan gjerne ta noen tonn ekstra, men plassen er et problem. Derfor så er det veldig attraktivt å være høyt oppe, og der ser du diesel her oppe. Dette er altså en raffinade på høyde med, altså du får skotsk whisky til å være ingenting. Det er millioner av år med raffinering i et produkt som er så genialt og så fantastisk på alle ting, bortsett fra denne ene litt leie tendensen til å drive opp temperaturen når vi brenner den. Og så skal vi klare oss nå fremover med mye, mye kjipere ting på alle områder nesten. LNG er en av de mindre kjipe som allerede har fått en del fotfeste, men du ser, vi må ha dobbelt så mye volym for å klare samme energimengde. Naturgass, hallo, det brukes ikke engang av naturlige grunner. Der snakker vi 4-6 ganger. Hydrogen er det mye snakk om, og det har en ganske imponerende gravimetrisk tetthet, men du ser, vi ligger langt her nede, og da snakker vi om hydrogen som er kjølt ned til 20 kelvin, altså minus 250 grader, eller alternativt her, hvis du komprimerer den til 700 bar, som er også ganske voldsomme ting. Dette er ikke teknologisk lett, dette er utfordrende, og dette er en skikkelig, skikkelig utfordring altså for bransjen. Og så har vi jo darlingen i norsk bransje for tiden. Se på den lille stakkaren der. Det er batteriene. Og når vi snakker om at batterier utvikler seg vanvittig fort, det kommer til å bli så mye bedre, så snakker vi om 100% forbedring innen de neste 10 årene. Da snakker vi, da kryper den liksom akkurat over kroken her. Dette er ikke ting vi kan bruke til disse deep sea-segmentet som vi snakker om. Så det betyr at vi er nødt til å gjøre litt som jeg gjorde med min franske elbil. Du må endre egentlig hvordan du opererer i veldig stor grad også. Og så kommer enda dårligere nyheter, fordi masse av disse tingene som drivstoffene, de må pakkes inn. Altså du kan ikke få hydrogen i 700 bar levert i en plastpose. Det må pakkes inn i en tank. Og tar du med det inn i bildet her, så flytter dette her seg dramatisk. Så det betyr at veldig mye av de tingene vi nå jobber med som lav- og nullutslippsteknologier, det er nedi her, mens vi er vant til å være her oppe. Så det er klart, vi er bortskjemte drittunger når det gjelder energi, og vi må nå lære oss å bli voksne og håndtere dette her på en ordentlig måte. Så det var oppdragelseselementet av min presentasjon, så kom jeg på litt kjedeligere tall. Og hvis vi ser på skipsflåten som beveger seg rundt i Norge, så er det ca. 6500 skip, pluss en del litt mindre. Og våt, tørrbulk, mange, godt skip, mange. Hos menn så er det også det at disse skipene, det er skip som er bare innenfor det norske området som kalles NØS, norsk økonomisk zone. Ser vi på forbruket i disse skipene, så ser vi at det er våt, tørrbulk, tank og bulk og sånne ting, de store her oppe, som står for mye.
Så har vi fiskefartøyene som litt spesielle, de omhandles litt spesielt. Men dette altså alle skipene som beveger seg innenfor norske zoner. Hvis vi samtidig tenker på at de skipene og de utslippene som Norge har ansvar for, så det kun skip som går mellom norske havner, altså nasjonaltrafikk. Utenrikstrafikken, det for eksempel Kielferja, den går fra Oslo til Kiel. Det utenrikstrafikk, det ikke en del av det regnskapet. Og så det tredje kategorien, skip som bare passerer gjennom Norge, som aldri innom noen havner, det gjennomgangstrafikken. Ei heller den har vi noe ansvar for i våre rapporter. Og tar man bort da, disse to andre segmentene sitter igjen med de innenrikse, så det en litt annet bilde. Der ser vi plutselig at offshore-skipene ganske viktige bidragsytere. Fiske som sagt litt spesielt, men de viktige bidragsytere. Og så har vi passasjertrafikken som veldig viktig. Tar vi dette opp som litt som prosentfordelinger, så ser vi at bildet også, hvordan bildet forskjellig. Våt og tørrbygg, når det gjelder hele den norske økonomiske zonen, så våt og tørrbygg som står for veldig mye av utslippene. Men tar vi med i vårt nasjonale regnskap, så ser vi at disse tre skipene dominerer. Det gjør at det litt heldig for Norge, og kanskje mulig, eller enklere enn det ville vært hvis det ikke var sånn. Og det at disse skipstypene, de egentlig ikke de så gjerne å starte med. Og dette gjør at Norge kan utvikle teknologi og utvikle løsninger, og virkelig være i forkant, sånn som vi Offshore supply-skipene, de relativt mye i ro. De typisk ligger i 80, kanskje opp til 90% av tiden i havn. Det høres ikke veldig rasjonelt ut, men sånn opererer bransjen. Og i havn så har vi landstrøm, som en perfekt fin løsning som fungerer på disse skipene, og det bygges ut i stor stil. Det veldig mye å hente på å kjøre kombinasjon elektrisk diesel, og man kan få ned utslippene ganske godt innenfor denne sektoren. Fiskebåtene, de avhengig av hvordan de opererer, litt mer utfordrende. Fiskebåter har plassproblemer, og hvis du husker tilbake på den første grafen jeg snakket om, at volumetriske energitettheten en utfordring, det vil også være i fiskebåtene, og spesielt de større båtene som går langt. De sliter med å legge over for mye, men det masse muligheter her, og ikke minst en veldig vekslende operasjonsprofil innbyr til å ha batteriløsninger, for eksempel. Fergene, det jo kunststykket vi har gjort i Norge, og dette jo en bransje som egner seg ekstremt godt til akkurat det som gjort, og har vært en fantastisk viktig snørydder egentlig, for å forstå hvordan vi kan komme mot nullutslipp. Her vil dette bare gå videre, her det god momentum i bransjen, og det høyst sannsynlig at vi klarer dette ganske greit. For å slutte litt på positive siden, så har vi utviklet en bane, og nå snakker vi nasjonale ambisjoner her. Norge har forpliktet seg gjennom våre internasjonale avtaler til å redusere utslippene med 40% innen 2030. Jeløya-erklæringen var det vel som der man også fastslo at man ønsket å høyne dette til 50%. Og dette i og for seg mulig, gitt at vi begynner i forgårs og virkelig pumper inn initiativer her. Energioptimalisering og effektivisering mulig, og der snakker vi tilbake med min franske elbil. Det liksom vent med akselerasjonen til over bakkene. Gjør alt riktig når det gjelder operasjon. Gjør alt riktig når det gjelder planlegging av design og alt sånt nå, så kan man få hente ut ganske mye bare med å gjøre det, uten egentlig å endre så mye annet. Og så blir det å jakte på nullutslippsløsninger der hvor det mulig. Og det må man også begynne med, og det gjør vi jo i fergesektoren, men det må gjøres i andre sektorer. Og så blir det videre å gå på kombinere alle mulige løsninger. For det ingen silver bullet her, det bare å plukke alt som mulig av løsninger, og gjøre det i forgårs, vel egentlig hele meldingen. Da kan vi klare det.